Så jeg hadde nok ikke stresset så mye hvis jeg skulle så korn, men de åkerbønnene ganske sen sort, så de litt hissige på å få i bakken egentlig. Så kornet kommer jeg nok til å vente etter påsken med. Det en fantastisk vekst. Det trenger jo ikke noen tilført næring, så den, det jo den næringen den finner den selv, og utnytter jorda til det, og lager jo en fantastisk jordstruktur. Så sånn det økologiske så jo en veldig fin sort, og trenger litt pleie. Det litt ugrasarving, og så greier seg stort sett selv. Hva det som har vært på dette jordet tidligere, og hvordan har du da jordarbeidet frem til såing? Nei, halve jordet var eng, til og med avslått med fjor, da pleide jeg opp, og så bråsådde raps. Fikk 70 mm regn da etter jeg hadde sådd det, så det... Og fortsatt jo å regne litt, så den rett og slett drukna. Så resten hadde jeg vårvete på, så jeg pløyde opp alt sammen nå, så... En til to ganger med sådde, så er det. Så ja, her var ganske dypt for å få ned frøa. Dypt. Ja, for du sår relativt dypt. Ja, jeg prøver å få det på 8 cm. Så det jo vesentlig dypere enn korn, ja. Hvorfor skal det så dypt? Det jo en veldig sterkt frø som som ikke har noe problem med å komme opp. Og ettersom det store frø, så trenger den ganske godt med råme for å spire. Så det primært det. Ja, hvordan synes du jorda er nå? Nei, nå her nede så det er jo lettligere her nede jordtype, og den er egentlig veldig lett å omgjøre. Det sjelden får gjort så veldig mye gærlig her egentlig, selv om det dårlig drenert her. Er det noen utfordringer med at det eventuelt kan bli noen skorpe etter hvert, eller hvordan er det? Ja, men det kan jo bli at det kan slamme igjen. For det jo veldig flott der nede. Men får den kjørt om ugrasarvet, så som vi har tenkt å gjøre uansett, så får den bøte den skorpa i tillegg, så gode resultater med det. Hva er håp på javling? Nei, det lå å håpe, men fjoråret dratt i betraktning, så bør det vel over 400 kilo håper jeg. Og denne varen leverer du, eller bruker du den selv? Nei, vi leverer alt. Vi har ikke lagt opp noe i korntørka hjemme til å male eget. Så vi leverer og heller får det ferdig levert tilbake. Vi var jo med deg i fjor og høst av mais. Hvordan resultatet eller etter å fôre med den ble? Nei, summa summarum så er vi veldig fornøyde. Og melka veldig bra nå. Om det bare maisens skyld, eller om det en sammensetning av fôret, det vet jeg ikke. Men det blir jo i hvert fall mais i år igjen. Så jeg har vel tenkt å øke arealet litt også. Det er veldig bra fôreopptak på grovfôr, og det er nok en del skyld i bruk av maisen. Da. Ja, så det er ikke kraftfôrets skyld? Nei, vi bruker veldig lite kraftfôr egentlig, så det er i hvert fall ikke det som gjør at den melker bra nå. Så sånn grovfôrprøvde på gresset var jo ikke all verden egentlig i fjor, sånn, det er generelt og heller ikke hjemme, men om det er sammensetningen med maisen i, som gjør at vi rett og slett får dem til å ete bra med grovfôr, og det som gjør det. Ja, så det var interessant, og skal bli prøve igjen. Har du hatt noe annet høstsådd, eller? Nei, med den høsten i fjor så ikke noen grunn til å tru ut på noe. Jeg hadde jo hatt mulig, vi treska jo åkerbønnen i fjor forholdsvis tidlig, så vi hadde hatt et rom til å sådde høstvete eller rugvete der, men jeg synes jorda var rett og lett for bløtt. Det var for sent, så jeg hadde ikke lyst til å ødelegge den fine strukturen som den åkerbønnen hadde gjort.
Så det lot vi ligge i år. Det blir en travel våron da. Ja, ja, det ikke noe... Det jo fint det kom i påska, så... Har du brukt dem annet til noe? Ja, altså, du klarer deg jo selv. Du trenger ikke å ha med noe ekstra hjelp ut på jorda. Nei, jeg er jo ikke så godt bemannet på gården heller, så... Nei, det var ganske... Jeg kjørte ett år ut av klan. Jeg har alltid drevet med litt leiesåing, og... Jeg hadde jo en vanlig 3 meter før, og da gikk det veldig fint å lese opp i med... En vanlig... Ja, 80 hester traktor med leseapparat, liksom, men det... Jeg kom rundt og skulle så med den såmaskinen her, så... Så ble det litt mer strul med det, så... Og så er det... Så da, sånn som vi gjør det nå, så... Sette bøndene såkornsekkene ned til jordekanten, og så... Det gjør de, ringer jeg bare en dam før eller et eller annet, og så da står det klart når jeg kommer, uavhengig av... Det er jeg ikke avhengig av noe. Og når vi driver hjemme også, så... Lesser jeg opp i krokassen, og så setter jeg dem ut på jordet på morgenen, og så... Da kan jeg kjøre rundt og... Og så, helt uavhengig av andre. Så det er... Ja, det er jeg kjempefornøyd med, og det... Sånn effektivt å lese, jeg vet ikke, sånn mellom 7 og 10 minutter å lese 6 sekker. Så vi har jordene veldig spredt selv, så det er liksom det som gjør vi har veldig lite jorder sånn helt rundt gården. Så det, uansett så må vi laste det opp, og da slipper jeg i hvert fall å ha med en som skal begynne opp med en mann på å lese. Ja, har du mye leisåing, eller? Nei, jeg vet ikke. Sånn rundt 1500 mål på meg, så. Til siden da. Altså, totalt så sår du... Ja, sånn rundt 2002 eller sånn. I sesongen vel å merke da, noe er jo, det blir jo litt fordelt. Med høstvett og sånn. Men vi bruker jo også såmaskin til å så eng med, og, eller gras og... Hvis det er noe eng som har gått ut, eller så raigras og sånn, så blir jo brukt det mye mer. Ja, hvor gammel er maskin, og hvordan er erfaringene hittil? Maskin... Jeg mener det er 2012. Og det... Ja, det har jo vært en veldig snill maskin, sånn driftsmessig i hvert fall. Jeg har ikke... Jeg har byttet etter av rutinene, det er vel det jeg har gjort. Og pluss eventuelt en har kjørt i filler selv, da. Ja, nå... Skåler, men det er fint litt i det også. Det er, han tåler mye, altså. For en del av dem jordene, som vi så er det mye fjellskjær og dritt, som, men det sklir over. Ja, hvor mye areal har den gått nå, da? Det er rundt 26.000, eller? Jeg har ikke vært inn og sett den. Men her ute er det rundt der. Så det er, ja, at han går i hvert fall tid til uten å bytte noe helt til noen skoler, det er jeg sikker på. Jeg må kanskje gå over og tighte dem til, eller skimse dem til, men det er jo mer en liten vedlikeholdsjobb. Nå som du sår åkerbønner, så bruker du ikke gjødselskålene, men... Nei, da kjører vi opp dem for å hindre... Ja, da går det jo lett der også, å kjøre. Og de skal henge ned og slite med, det er nøyt siden. Hvordan bruker du disse andre jordarbeidingsskålene? Nei, nå her nede så er det såpass fint, så har jeg kanskje en 5 centimeter nedi som går og sletter over det som ikke har vært gjort. Og sletter eventuelt sporet etter traktoren. Så det blir litt likt over hele. Hvordan synes du sådybden blir? Nå sår du jo veldig djupt nå, da, men hvordan, hvis du vil ha kønnene på 3-4, blir det eksakt? Ja, ja, det er bare opp til deg selv, hvor flink du er til å måle inn og stille inn. Så ligger den der. Så det synes jeg er... Og det er jo uavhengig om du har full maskin eller tom maskin, liksom. Så legger den jo frø likt, og det er jo litt forskjell på hva vi var vant til før. Da måtte du liksom kanskje stille inn maskiner og holde maskiner, og så kunne lese han ned, så gikk han jo litt dypere, og så gikk han litt grunnere. Så det er vel det jeg ser mest
at du har så aggregatet bak. Så det er, men det er vel ikke mye kuppert terreng du har, eller hvordan fungerer den i ulike jorder? Nei, vi har vel egentlig alt mulig, føler jeg. Så vi har alt fra sånn til verste lera også, så det... Nei, jeg synes det fungerer bra. Jeg har egentlig ikke noe utsettet på den helt tatt, egentlig. Det har en kran på det, og så synes jeg liksom det har blitt veldig fint opplegg, egentlig. Ja, det høres jo bra ut. Da får du ha masse lykke til videre i våren, da. Takk for det.